spennende. Og vinneren er Sissel Andresen og Bugge Wesseltoft! I'd like to help you in your struggle. Vi er glad for den bua, jeg. Vi er det. Vi har jobbet hardt mange år. Laget mye sær musikk som veldig få ville høre på. Neida. Så jeg er kjempefornøyd med den. Tusen takk. Og takk til Ulf Holand, vår produsent. Curling Legs, det lille, lille selskap som vi har utgitt på. Noe annet vil si da? Jeg vil takke Sissel, som har lyst til å spille sammen med meg. Takk, Sissel.